Før nederlaget fanst, fanns chanserna. Och før chanserna fanst, fanns tro. Før bortförklaringarna fanns det en plan. Och før planen fanns det ett medalje. Det fanns det en kjempechanse før straffesparken. Stående applaus før pipekonserten. En praktskåring før tre baklengs. Før offside-avblåsingen fanns jubel. Før det røde kortet, et gult kort. Før keepertabben, en keeper. Før trenerbytte, full tillit. Før nedrykket, en teoretisk sjanse til å overleve. Det er aldri over. Det tar aldri slutt. Etter pause kommer en ny omgang. Etter andre omgang kommer tilleggstid. Etter tilleggstid kommer enda noen sekunder. Etter denne kampen kommer en ny kamp. Etter denne sesongen kommer en ny sesong. Det er ikke over. Det tar aldri slutt. Et nytt skåt. En ny takling. En ny spiss. En ny vår. Før nederlaget fanns sjansene.